Vår kunnskap om Polarhavet ble jo drevet fram av spektakulære polarekspedisjoner på 1800-tallet. Utenom at det var kaldt og masse is, så var teoriene veldig mange om hva som egentlig fantes der oppe mot nord. Mange trodde at det fantes åpent hav, eller kanskje landområder oppe på Nordpolen. Målet var nå å nå Nordpolen først, og finne landområder mange trodde fantes under isen. Dette ble da et kappløp mellom nasjoner, og det hele startet med den amerikanske Jeannette-ekspedisjonen. In September of 1879, the USS Jeannette, led by Captain DeLong, attempted to reach the North Pole by sailing through the Bering Strait near Alaska. It was mistakenly thought that there would be an open water passage to the pole. Instead, they were quickly caught in the ice of the Chukchi Sea near Wrangel Island. After 21 months of drift towards the North Pole, the ship was crushed by the ice and sunk in June of 1881 near Bennett Island, which is north of Siberia. The 32 crew members set out by sled to reach the land, but they had to cross the last 90 miles of open water using 3 small boats. They encountered a storm and they were separated from each other. One boat was lost and never heard from again. The second boat made it to shore, but they were too weak to continue and perished. The last boat survived and reached the Lena River, but they had to walk all the way to Irkutsk. Of the 32 crew, only 12 survived. In 1884, 5 years after they started out, the remnants of the Jeannette had drifted with the ice, and the remnants were found in southwest Greenland across the North Pole from where they had started. After the wrecking of the Jeannette, Nansen reached the conclusion that the only possibility to enter the inner part of the Arctic Ocean was to let a ship freeze and drift with the ice. Nansen's Fram expedition took place from 1893 to 1896. USS Jeannette frøs da fast i isen og skapte et slags bilde på hvordan isen driftet. Og det er her Fridtjof Nansen kommer inn i bildet. Da vrakrester etter USS Jeannette dukket opp på Grønland noen år etter forliset i Øst-Sibirhavet, lanserte Henrik Moen en teori om at det måtte gå havstrømmer vestover Polhavet. Fridtjof Nansen fikk interesse for havstrømmerne når han var på Grønland. Men da han fikk høre om hva Henrik Moen tenkte, så ville han finne ut om det egentlig virkelig var sant. Han ville bygge en båt som han kalte Fram. Med den skulle han la seg fryse inn på samme sted som Jeannette sank noen år tidligere, og forhåpentligvis drive over isen, over Nordpolen og komme ut igjen i havet mellom Grønland og Svalbard. Det havet har fått navnet Framstredet, oppkalt etter båten de brukte. Og med 13 mann ombord seilte de hele den lange veien langs Norges kyst til Russland og videre gjennom Nordøstpassasjen. Helt til de ble stoppet av isen som var begynt å bygge seg opp for vinteren. De kom ikke helt frem til der Jeannette hadde sunket, men nesten. Det er omtrent akkurat der vi nå står, 127 år senere. Fram frøs fast i isen, og de 13 ombord forberedte seg på en lang tid uten kontakt med noen andre. For på den tiden så hadde man ikke telefon, internett eller TV. De skulle være ombord i 3 eller kanskje i 5 år, for ingen visste hvor lang tid det ville ta. Den gangen fantes det heller ikke helikopter eller sykebiler som kunne komme og hjelpe dem. Det fantes ikke engang båter som kunne bryte gjennom så tjukk is. Derfor måtte de være veldig forsiktige, sånn at ikke de ble syke eller skadet seg. Men de hadde masse frukt og bær og annen sunn mat med seg. For sikkerhets skyld så hadde de lege med seg også. Og så skulle de trene mye. Hele vinteren gjorde de målinger av havet og av været. Og så måtte de holde orden på hvor de var, for de var veldig interessert i å finne ut om de var på vei hjemover. Vinteren ble til vår og sommer. Og så ble det vinter enda en gang, mens Fram fortsatte sin ferd over Polhavet. Når den andre våren kom, da ble Nansen litt utålmodig. For det så ikke ut til at båten ville drive over Nordpolen. Og da ble det litt vanskelig for Nansen, for han ville så gjerne være det første mennesket som kom til Nordpolen. Han bestemte seg derfor for å gå på ski til Nordpolen. Og med seg så skulle han ha masse hunder og en av mannskapet. Det var Hjalmar Johansen. Hjalmar var sprek og sterk, og Nansen syntes det var viktig når de skulle gå så langt. Det var kaldere enn de hadde forventet mens de gikk mot Nordpolen. Det var så kaldt at de måtte sy sammen soveposene sine, sånn at de kunne ligge inntil hverandre, for da blir det jo varmere.
Johansen syntes sikkert at det var rart å ligge i sovepose sammen med sjefen sin, som han kalte for herr Nansen, eller bare for sjefen. Etter en stund innså de at de ikke kunne klare å nå Nordpolen, og komme tilbake igjen med livet i behold. De bestemte seg derfor for at de ville snu, og komme seg sørover til Svalbard. Ja, så sannelig, Johansen. Jeg tror saktens vi nærmer oss Frans Josef-land. Jeg håper de har rett, Nansen. Kom! Det er ikke mange dagsmarsjer igjen. Fortreffelig. Det var ikke så lett, for isen var begynt å smelte. For det var jo sommer. Og så hadde de glemt å trekke opp klokkene sine. Klokkene de måtte de bruke for å ta solhøyden, og det måtte de igjen gjøre for å finne posisjonen sin. Så nå var de i trøbbel. Isen begynte å smelte, og de visste ikke hvor de var. Og de fleste hundene, de var døde, og de hadde ikke mat igjen heller. De var våte, sulten og kalde. Og som om ikke det var nok, så ble Johansen angrepet av en isbjørn. Pass dem, Johansen! En isbjørn! Isbjørnen klasket Johansen i bakken og kastet seg over ham. Og alt han kunne gjøre var å holde bjørnen ifra ved å gripe etter bjørnens strupe, mens bjørnen åpnet kjeften klar for å glefse til. Geværet til Nansen lå i kajakken, så det tok litt tid før han var klar til å skyte. Johansen syntes nok at Nansen var ganske treg, der han lå under isbjørnen og slåss for livet. Og det er da Johansen rolig sier de berømte ordene. Nå må de skynde deg med Nansen, ellers er det blir aldeles for sent. Samtidig som Nansen og Johansen kjempet for livet, fortsatte fram sin drift over Polhavet. Mannskapet gjorde som de alltid hadde gjort. De tok målinger av havet og av været. Men de lurte nok også på hvordan det var gått med sjefen og Johansen. Nansen og Johansen kom seg til slutt i land på Frans Josefs land. Men det var ingen som visste at de var der, og heller ikke de selv. Og derfor var det heller ingen som kunne hjelpe dem. Da forstod de at de måtte være der en hel vinter. De tenkte at de måtte bygge en hule som beskyttet mot vinden og mot været. De klarte seg godt den vinteren på Frans Josefs land. De jakta godt og spiste seg ofte god og mett. Og de hadde faktisk lagt på seg mange kilo da vinteren var over. Nansen la på seg 10 kilo, og Johansen la på seg 6 kilo. På våren, etter den vinteren i hula, når de var ute og padla, så fant de en engelsk ekspedisjon. Ekspedisjonen var ledet av Frederick Jackson. Han hadde overvintret i en komfortabel hytte lenger sør på Frans Josefs land. Nansen og Johansen fikk lov å seile med Jackson på båten hans til Vardø. 13. august 1896 kom fram ut av isen, nordvest for Svalbard. De hadde bevist Nansen sin teori om at det gikk en strøm over Polhavet. De hadde driftet over Polhavet på 3 år, men ikke så langt nord som Nansen hadde trodd og håpet på. Samme dag møtte de noen båter, og det var stor glede når de fikk se andre mennesker igjen. De andre hadde dessverre ikke hørt noen ting om Nansen og Johansen. Mannskapet på Fram ble selvfølgelig lei seg og bekymret for Nansen og Johansen. Men det trengte de ikke å være, for samme ettermiddag som Fram kom ut av isen, så gikk Nansen og Johansen i land i Vardø. En uke senere var Fram kommet til Tromsø, og det var stor gjensynsglede når Nansen og Johansen kom ombord. De hadde da vært borte fra familie og venner i 3 år, så nå ville de hjem. De satte kursen mot Oslo og seilte fram det forteste de kunne. Der ble de møtt av mange mennesker, og de ble feiret som helter. I dag vet vi at Polhavet er dypt og omsluttet av land eller grunne havområder på alle kanter, bortsett fra stredet mellom Svalbard og Grønland. Dette kaller vi Framstredet. I havområdene Nord-Sibir dannes det masse is hver vinter. Denne isen fraktes mot strømmen over Polhavet mot Framstredet. Dette kaller vi for den transpolare isdriften.
Vi skal nå sjekke hvor fort isen beveger seg, sammenlignet med hvor fort båten Fram driftet over Polhavet for 127 år siden. Ved hjelp av masse skoleelever fra Bømlo og Seattle så det blitt laget nesten 400 trebåter som vi skal sette ut på isen. Is your